Hei, Alexander her fra AGS. Sitter du også og jobber på en stor workstation som større enn katten din? Da har jeg noe spennende å vise deg. Jobber du med for eksempel Autodesk-programvare som AutoCAD eller Inventor? Eller med Adobe Creative Cloud, Photoshop eller filmredigering med Adobe Premiere? Og ikke bruker en laptop, sjansen stor for at du har en diger kraftpakke av en workstation som den her. De kraftige, men også store, tunge og tar mye plass under eller på pulten. Og det har HP tenkt til å gjøre noe med. HP har derfor kommet med noe som presser all denne kraften ned i en liten boks. HP Z2 Mini kommer i en ganske vanlig eske, og her finner du standard HP-tastatur, strømadapter og trådløs mus. Z2 Mini er lett og måler bare 58 mm i bredden, har en firkantet form på 216 kvadratmillimeter og kommer med trådløst nettverk og Bluetooth innbygget. Og her har HP vært smarte og laget egne braketter slik at du enkelt skal kunne feste den under pulten eller bak på skjermen. En artig detalj er at du kan slå på maskinen ved hjelp av tastaturet. Dette gjør du ved å koble til tastaturet på denne USB-porten. Praktisk når du har hengt maskinen bak på skjermen. Her finner du også utgangen til hodetelefoner. På baksiden finner du strømtilkoblingen, og på den rimeligste Entry-modellen finner du som her tre stykk displayporter. På den største modellen er det fire, og du kan drive opp til 6 4K-skjermer samtidig. Ja, du hørte riktig, 6 skjermer samtidig. Perfekt maskin for finans, altså. På baksiden får du også to ekstra USB-porter, og på den største modellen finner du i tillegg to USB-C, dog uten Thunderbolt-støtte. Maskinen har selvfølgelig også nettverkstilkobling. Drar du i denne her, låser du opp maskinen og får tilgang til innsiden. Du kan enkelt bare ta av hele sideplaten på maskinen. Du kan få utstyrt Z2 Mini med Intel i3 eller i5-prosessor i det nedre skiktet. Men er du en profesjonell bruker og har krav til maskinen, bør du gå for en i7 eller en Xenor-prosessor for maks stabilitet og ytelse. På lagringssiden kan du velge mellom en standard harddisk med opptil 1 TB lagring, eller en rask 256 GB SSD-disk, eller for best ytelse, velg HP 512 GB TurboDrive. HP Z2 Mini har også høy minnekapasitet. Under viften her kan du sette opp til 32 GB med minne. Det verdt å merke seg at på Entry-modellen får du kun integrert grafikkort fra Intel. Du må over på den største modellen for å få Nvidia Quadro-kort, dersom du vil kjøre for eksempel 3D-programmer. HP Z2 Mini sertifisert og godkjent av flere programleverandører, så du vil finne støtte til for eksempel SolidWorks, AutoCAD, Revit, Inventor og Adobe-programmene, for å nevne noe. HP Z2 Mini ikke en typisk kontor-PC, men en kraftplugg til å kjøre de tyngre oppgavene i bedriften. Takk for at du så på. Likte du videoen? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.